næringsvett regner med at du har, så du bare kjører. Du er klar, vi ruller. Og tre, og to, og en. I dag så har vi med Svein Ørsnes i Nordpodden. Partiet Rødt, Frelsesarmeen, kan vi kalle det gründer og restaurantdriver også? Ja, jeg har jo startet litt forskjellig. Ja. Ja? Velkommen. Takk for det. Hvem er Svein? Hvor kommer han fra? Ja, det er ikke så godt å si, da, for mutteren og fatteren de jobbet jo i Frelsesarmeen, var heltidsansatte der, og det betyr at vi flytta veldig mye. Den gangen så flytta Frelsesarmeen-offiserer hvert annet år. Så jeg hadde, når jeg var ferdig med ungdomsskolen, så tror jeg hadde gått på 7 skoler, ja. Seriøst? Ja, seriøst. Så fra Kristiansund til Oslo til rundt omkring i Bergen. Og, så det er forholdsvis rotløs sånn på hva som er den geografiske oppholden. Men på den andre siden så var vi jo en familie med 5 unger. Så sånn sett så var vi jo en gjeng som kom alltid og ble en del av et miljø. Ja. Ja, så det, oppvokst i Frelsesarmeen, og så drev jeg da med landbruk, landbruksutdanning, og har drevet med bistandsarbeid i Namibia-foreningen som daglig leder der i mange år også, før vi startet opp på Tante Gerda. Tante Gerda. Café i Hamar. Ja. Ja. Hva er konseptet Tante Gerda? Tante Gerda er en café med en kulturkafé. Vi driver med masse konserter og mye i tillegg til det å servere kaffe og suppe. Ja. Og vi har noe som heter Tante Gerda Scene som har hovedansvaret for konserter og det kulturelle. Og så det er det Kirsti kona som driver med stort sett, og så driver jeg på kjøkkenet og koker supper, og så er jeg nå blitt, jeg har vel alltid vært nummer to, men nå er det junioren som driver kaféen, som er daglig leder, og så stepper jeg inn og har mine vakter, liksom. Ja. Ja. Veldig gode supper og god kaffe du har også. Ja, takk for det. Ja, jeg har vært innom flere tider. Ja, det er veldig så trivelig, og så er det der, med måten det kan møblert på og sånne ting der, ja, så har du ikke fått til en type stemning. Ja. Det setter meg i en slags stemning når jeg kommer inn. Det er ikke bare suppa og kaffen, men miljøet og for så vidt deg og alt i hele pakka rundt ellers, gjør at du får en sånn hjemmefølelse. Ja, det er jo, vi var jo rundt en del og så oss om før vi endte opp med hvordan vi ville ha Tante Gerda, men det som er viktig for oss er jo at det skulle være et sted hvor en følte seg hjemme, og samtidig et sted som ikke var dyrt å drive. Mm. Ikke sant? Det er jo et gjenbrukssted. Ja. På mange måter, ikke sant? Både på kopper og på møbler, og vi selger det som er der i tillegg til kaffen. Får kjøpt stolen også? Ja da, får kjøpt stolen også, vet du, vi selger mye møbler. Gjør det? Ja, det gjør vi. Men, det var ikke klart, jeg så det var noen malere eller noen greier. Men... Ja, vi har jo månedlige utstillinger, så sånn sett, det er veldig morsomt, ikke sant? Vi har en ny kafé hver måned. Nå har vi drevet i 10 år, så da har vi hatt 120 utstillinger på veggene på Tante Gerda. Det er et veldig viktig del av kaféen. Hva er det som skal til for å få lov til å stilles ut på Gerda, holdt jeg på å si? Da skal du ringe til Kirsti, og så finner hun en måned som er lent i. Ja. Ja, vi foretar ingen sånn bedømming av det som henges opp. Det har vi ikke noen kompetanse til. Men de som vil stille ut, de får stille ut. Også, er det flere utstillere på samme periode? Det kommer litt an på. Altså, vi sier at vi har denne måneden her, og vil du ha med deg noen, så må du finne de. Hvis ikke, så fyller du veggene selv. Men folk som vil stille ut sammen, de må sette seg sammen selv på en måte. Ja. Ikke sant? De må finne hverandre og kjenne hverandre. Det er jo en litt sånn artig måte å hjelpe kunstnere. Ja, og de får i hvert fall vist seg fram. Og det er det jo veldig, når vi har en sånn terskel som de fleste kommer over, så er det jo veldig mange som har sin første utstilling på Tante Gerda, og det er morsomt. Ja. Det er litt stas. Ja. Var det som fikk deg til å ønske å... Altså, du sier, du har jo vokst opp i Frelsesarmeen. Ja. Kom det gjennom, man tar det som en tøff periode i Bergen. Ja da. Jeg bodde i Bergen, men det gikk bra, det jo. Jeg bodde i utkanten da. Ja, utkanten, ok, ja, det er bra.
Men nå får vi bergensere på ryggen her. Eller jeg da. Men var det som fikk deg til å ønske, altså, du har jo vokst opp I den der frelsesarmen, der dere hjelper andre og har veldig fokus på dette. Og så, nei, nå skal jeg ha en kafeteria. Eller en slash restaurant da, altså en suppa, det er jo også, det er fin mat du har der. Ja da, men det jo en kafeteria, absolutt. Nei, grunnen til at vi, både jeg og Kirsti har jo alltid vært glad I å omgås folk. Ja. Ikke sant? Og før vi startet kaféen, så drev vi også Mattisrud Småbruksmuseum I Løten. Ok. Som var et sted hvor vi produserte mat selvsagt, for vi var jo småbrukere, så vi hadde jo mjølkeproduksjon, og Kirsti foredlet mjølk og lagde sjørost og rømme og mye godt ut av det. Og vi hadde mye besøk der om sommeren, brukte småbruksmuseet som en seter, kan du si. Ja. Tok med oss krøtterei fra småbruket vi hadde nede I Løten, og så opp I Løtenfjellet. Og det å omgås folk veldig trivelig. Ja. Synes jeg. Ja. og det å bli kjent med folk er spennende, og det å ha en kafé jo da en god måte å gjøre det på. Og så utgangspunktet var også det at Kirsti, hun jo forteller. Ah. Altså hun forteller historier, hun lager historier som hun forteller, og så ville hun gjerne ha et sted å kunne fortelle. Og det var noe av utgangspunktet for at vi startet opp med Tante Gerda, at det også skulle være et sted for fortellinger. Nå jo det blitt fortellinger I et veldig utvidet begrep etter hvert, men det var grunnen til at vi startet. 10 år I høst. Tante Gerda jo helt klart et hjertebarn. Mm. Hvordan har dette latt seg kombinere med økonomi? Hjertebarn og økonomi kan ofte være ganske tøft. Ja, det kan det jo være, men... Vi har alltid hatt den innstillingen at vi bruker de penger vi har. Ja. Og det har gått greit I alle år, og det går greit fortsatt. Så bra. Ja. Ja, men hvorfor skal det være så tøft å gjøre en god ting? Ja. Altså for det liksom sånn, du kan på en måte, tanken her skal alle få stille ut, et lavterskel tilbud, folk skal føle seg hjemme og få en god porsjon med suppe for en rimelig penge, og så kommer kemneren. Ja. Ding dong, ja, ikke sant? Ja, men I tillegg til det at vi alltid har gredd oss med de penger vi har, så har jeg aldri syntes at kemneren har vært der for ofte, nei, eller for nei, mye. Nei. Jeg synes at med det sosiale nettverket som vi har I Norge, så det at kemneren kommer og forlanger sitt, det synes jeg helt greit. Helt greit. Han velkommen. Ja. Han slipper å ringe på døra, stå åpen. Kom inn og tøm kassa, min kamerat. Det ikke alltid vi har greid oss å betale I tide. Nei, men det var det ikke. Men vi har gjort opp for oss I forhold til kemneren nå. Du skal ikke ha noe bære du enn andre. Nei. Det jo altså innmellom så må man flytte på litt ting. Det jo et sjakkspill der å drive butikk. Ja, det jo det. Og så det... For oss som, vi drev jo Tante Gerda, og så begynte vi på den restaureringsjobben I Rønegården, hvor vi har tatt vare på et gammelt nabohus, og brukte sammen 10 millioner på å restaurere det, så var vi også avhengige av å ha dyktige håndverkere. Ja. Og de håndverkerne måtte også være tålmodige ofte, og det, ellers hadde de ikke gått. Det kan du si, det en... Ja, jeg ser jo det selv, ikke sant? Når du ikke får betalt de regningene du sender ut, ja. så det en belastning. Veldig. Og det det jo også, så det ikke noe du gjør med lett hjerte, det også pushe på ting. Nei. Men uten at de hadde vært tålmodige på det, så hadde vi ikke fått det til, rett og slett. Så det noe med det også. Å ha rett folk rundt seg. Ja, veldig viktig. En ting lurer jeg veldig på. Frelsesarmeen. Mhm. Kan du forklare meg litt, altså sånn der one-on-one, altså starten, historia. Ja. Hva, altså, jeg vet, altså, det jo som jeg pratet på før podden her, det jo den eneste sånn der type organisasjon som når jeg gir penger så vet jeg at det går til et eller annet som brukbart, ja. Uavkortet. Ja. Jeg føler meg ikke sånn at, altså, det veldig stas da, å få lov til å gi åt dere. Ja. Ja, jeg synes dere legger ned en formidabel jobb I Norge, og at dere har, ja, det bare ta seg hatten for deg. Ja. Men fortell meg litt, jeg vet ingenting om frelsesarmeen, bortsett fra at jeg driver med jækla mye fint. Ja. ikke sant? Nei. Jeg jo født inn I det, ja. Som jeg sa, og så frelsesarmeen jo en menighet, ja. Først og fremst, og det det ikke mange som tenker over.
Nei. At det, vi har gudstjenester, og vi har møter, og vi driver med barnearbeid. Men så er vi jo også, og har hele tiden, hatt fokus på alle behov som mennesker har. Ikke sant? Vi har den William Booth som grunnla det for over 150 år siden, nå blir det. Han hadde jo disse tre S-ene, soup, soap, salvation. Suppe, såpe, frelse. Ja, og, men suppe den, og såpe først. Ja, i den rekkefølgen, ja. Ikke sant? Derfor det har noe med at du skal vise folk respekt i forhold til fysiske behov, og det at du skal ikke tilby en tallerken suppe, og så komme med frelse liksom der, en i hver hånd sånn. Ja. Suppe, såpe, og så får vi se om det er noe interesse for noe annet. Ja. Og det tenker jeg er veldig viktig, derfor du skal jo ikke gjøre forskjell på folk. Det er veldig grunnleggende i frelsesarmen, tenker jeg, at du skal behandle folk likt, og da kan du ikke ta hensyn til religiøse opphav eller hva folk tenker og tror. Da skal du se de behovene som er, og så skal du prøve å gjøre noe med det. Dag til dag, hvordan funker det å være, er det soldat du er i armen, er det det? Ja da. Jeg er det, så jeg er jo frivillig. Frivillig? Ja. Ja. Hvordan er det funker i Norge? Er det veldig frivillig? Er det fast ansatte? Eller hvordan er den grupperingen satt opp i Norge? Frelsesarmeen i Norge har jo disse menighetene, eller korp som vi kaller det rundt om. Vi er jo en militær organisasjon, sånn sett, ja. Fra gammelt av. Og det gjør at vi på en del steder så har vi ansatte som er med på og koordinerer det frivillige arbeidet og driver det. Mm. På mange steder så er det bare frivillige også. Og i deler av arbeidet, sånn som på Hamar, hvor vi driver en del sosialt arbeid, så er det veldig mange frivillige som er involvert i det. Sosialt arbeid, det vil si da, hva gjør dere? Ja, sosialt arbeid, det kan være det som er rettet mot folk som sliter med dårlig økonomi. Ja. Det henger jo gjerne sammen med at folk sliter kanskje med rus, ja. Eller at folk ikke helt passer inn i de samfunnsstrukturene vi har. Stadig flere som kommer til oss og er ikke avhengige av vår hjelp, men som synes det er veldig godt at vi er der, det er jo enslige forsørgere, barnefamilier, vi har mange innvandrere som benytter seg av det vi kan bidra med. Mm. Så sosialt arbeid favner mye bredere nå, tror jeg, enn det gjorde før. Altså, jeg har jo vært med på Hamar i 30 år, ja. I det sosiale arbeidet omtrent der, og til å begynne med så var den gruppa forholdsvis ensarta. Ja. Det er den ikke lenger, nå er den veldig mangfoldig, mm. Og det er mange som spør oss om vi kan gi en håndstrekning, noen i et knipetak at de har en vanskelig situasjon den måneden, ja. Når strømregningen er litt høy, eller de har hatt en... Ja, det kan være en skilsmissesituasjon, en familieoppløsning, og så plutselig så trenger de noen kroner eller trenger litt hjelp. Andre, de møter vi jo år etter år. Ja. Ja. Men noe av poenget er jo også at vi, i den grad vi har ressurser til det, gjerne vil hjelpe folk som sliter mer permanent til å ta steget videre og komme seg lengre. Men ja. Der har vi nok litt begrenset ressurser på Hamar til også å være veldig aktive på det. Blir nå i 19 kontra 2009-2000 øker behovet? Ja, det gjør det jo. Blir samfunnet tøffere å være i nå? Ja. Er det lettere å dette utenfor? Ja, det tror jeg, og det er altså forskjellene øker blant folk, og folk er flinke til å gi til frelsesarmen og bidra med penger inn mot sosialt arbeid, men hvis du ser litt sånn, ikke statistisk på det, men litt sånn, hva skal jeg si, altså hvis du undersøker hva forskjellene gjør med folk, så er det jo sånn at de som har mye, stadig ser mindre behov for å tette det gapet til de som har lite. Mhm. Og det er en utfordring. Mm. Derfor det skal jo ikke være sånn at vi har et samfunn hvor folk er avhengig av sosial innstilling til folk. Vi Nei. Må ha et samfunn som er robust nok i seg selv. Så det at Frelsesarmen
er der og kan bidra. Det er ikke det et samfunn skal bygge sin sosiale, sin sosiale engasjement på. Altså, folk skal ha det bra i et samfunn uten at vi er der, men vi ser det at sånn som det er i Norge i dag, så blir det stadig større behov for oss. Og det er litt vondt å se på en måte. Men når vi snakker på det sosiale gapet, da, ja. Den forskjellen der, så kan det være veldig mange som tenker sånn at, altså, jeg kanskje kan oppleve litt det at, at vi, vi har veldig like muligheter på, i større grad nå enn før. Da. Litt ja. Uavhengig av hvilken familie du er født inn i eller annet. Så med på en måte rett mindset og holdninger og arbeidsmoral, så, så klarer vi, er det veldig stor sjans for at du kan klare å lykkes, eller i hvert fall kunne klare å få sånn noenlunde kontroll på økonomien. Og så kan folk da tenke at okay, dem som da kanskje ikke klarer det, kanskje de på en måte ikke gidder da. Eller at det på en måte at, og det er jo en sånn der, veldig sånn fin måte å unnskylde seg selv på, ja. Ved å ikke være med og bidra da. Det er jo litt merkelig, synes jeg, når folk sier vi har jo jobbet for det. Mm. Vi har jo som om de som har lite å rute med, mm. og som sliter, ikke jobber. Mm. Altså, det, jeg nevnte jo det at jeg hadde vært i Namibia-foreningen, ja. Og jeg har vært, jobbet i fredskorps i Kenya for veldig mange år siden og begynner å bli. Mm. Men allikevel, det, den linken mellom det å jobbe mm. og det å ha det godt, mm. den er jo ikke der. Det er jo ikke sånn at du har gjort deg fortjent til å ha det godt, og så de som ikke har det bra, de har ikke jobbet for det. Nei, altså, du har jo, den kjøper jeg ikke. Nei, altså, du har, vil alltid ha på en måte ytterer av en sak, da. Ja. Men jeg vet på en måte, i hvert fall i mitt eget liv, da, ja. så har jeg på en måte hatt flere kapitler jeg har gått gjennom, ja. Og etter jeg på en måte har ryddet opp i egen sti, ja. Så ser jeg at det gagner økonomisk. Ja. Og det er ikke for at jeg har fått noe voldsomt mye mer at det ramlet ned en gave på bordet mitt. Nei. Men at jeg har tatt tak i egne holdninger ja. og hvordan jeg ønsker å prioritere tida mi. Da. Ja. Eksempel sånn at jeg har ikke TV hjemme. Nei. For da tenker jeg at da skal jeg bruke den tida på etterhånd som kan generere etterhånd for mine barn i etterkant i stedet. Ja. I stedet for å gi bort den tida der. Da. Ja. Så ved å ta mange sånne små valg, da, så ser jeg at jeg har fått i hvert fall i eget liv fått veldig utkasting av det, og jeg, som vi pratet på det, jeg er for så vidt bare en dyslektiker og gikk ja. Ut av grunnskole med lite godt i alt ja. Og kunne ikke alfabetene, gikk ut av 9. klasse så jeg har jo ikke noe grunnlag for å kunne drive med det jeg driver med. Nei. Men så valgte jeg og tenkte at selv om jeg kanskje ikke har grunnlag, så finner jeg meg ikke i det ja. Da får jeg bare jobbe litt hardere ja. Og det har jo kastet av seg i det tilfellet i hvert fall da. Jo da, men vi er jo veldig forskjellige, altså noen er jo av natur sånne ståpåmennesker og greier å finne en vei ut av det, ja. Men det at det er lettere for folk i dag enn før å kjempe seg fram, ja. det er jeg ikke helt sikker på. Altså, det er noe med, jeg husker jo når jeg bodde i en mindre kommune enn jeg gjør nå, ja. så var det jo, ja, men han er jo sønn av den. Ja. Ikke sant? Eller det, han kommer fra der. Ja. Det blir ikke enkelt, og vi trenger vel ikke bruke for mye ressurser der. Derfor dette vet vi hvordan det ender. Og det tror jeg at folk møter enda. Ja. Og, jeg føler at jeg møter kanskje litt mindre av det nå. Ja, ok. Ja, altså i hvert fall her i Ringsaker. Ja, men det er jo veldig positivt ja, da. Ja, altså, ja. For jeg har blitt litt overrasket over det, for det, ja. Altså, jeg har nok også hatt den følelsen veldig, og hatt litt sånn på en måte sinne mot samfunnet, at jeg på en måte har blitt litt for dumme, eller at jeg på en måte ikke, på grunn av at jeg feilet på skolen og sånne ting, så har jeg ikke samme muligheten som da på en måte andre hadde, som da valgte å gå en god utdannelse, fikk en god jobb, ja. Eller i hvert fall en jobb som lønnet godt, om ikke ja. Annet. Ja. Og at jeg på en måte ikke hadde den muligheten. Altså, jeg må bare stå der med slegg og spett, ja. Og så må jeg bare kroke ryggen, og så må jeg bare akseptere at jeg skal ha mye smerte i ryggen, ja. Hvis jeg skal på en måte kunne få til de feriene mine. Ja. Jeg må jobbe 3 ganger så mye som andre, ja. Som da har vært flinke og gått på skolen. Da. Ja. Noe som ja. Ikke jeg var. Jeg tok noen dårlige valg der, og valgte ja. Ikke det. Ja. Og da fikk jeg straffa meg i form av at hvis jeg da på en måte ønsket meg å ha det kjøret eller drivstoffet til det, så måtte jeg bare legge ned mer timer. Mm-hmm. Og der er på en måte kanskje, jeg legger ikke nok ned noen timer enda, men at jeg fjernet den skyen rundt meg selv, mm. der jeg dømte meg selv ned. Ja. Altså at jeg har lik mulighet, ja. Akkurat samme mulighet som deg, og jeg har samme mulighet som andre,
og begynte å ta tak der da. Ja, ja, ikke sant? Det er for det også å gi folk trua på seg selv på en måte. Ja. Og det også... Og ikke minst tru på seg selv. Ja, ja. Ja, også det altså det har noe med respekt å gjøre i forhold til hverandre, ja. Og så har det noe med å gjøre at du blir sett som den du er, ja. Tenker jeg. Ja. Og at folk aksepterer det, mm. ikke tenker at ja, er du født der, så blir du der. Ja. Men det tror jeg var veldig tøft før. Ja, ja. Men i dag også tror jeg at, ikke sant, i dag er vi kommet til den situasjonen at folk som har en full jobb, mm. og som har unger, kanskje også må gå på sosialen for å få hjelp. Ja. Det er ikke noe, da har du en, eller du må ha to jobber. Det er ikke noe godt utgangspunkt for unger å vokse opp i en sånn situasjon, så... Det er nok muligheten for å komme seg fram, er kanskje lettere, mm. hvis du tar fatt i det, men det er veldig tøft for veldig mange, og for mange flere, tror jeg, nå, enn mm. hvis vi går 20 år tilbake. Ja, vi blir jo flere og flere. Så er det der, og det synes jeg også, på en måte, det du prater på, det med at dere bruker også litt tid på en måte, at du har mennesker som er i en permanent situasjon, og så prøver å hjelpe til på den måten at de skal komme seg ut av den situasjonen på sikt. Ja, ja. For det ser jeg på en måte det med, når du sier om ståpågiver og gass og sånne ting, mm. det er sikkert en eller annen som er medfødt, men i mitt tilfelle så er det på en måte noe jeg må jobbe med. Altså jeg også er en dåre, ja. Og hvis jeg på en måte lar følelsene mine ta for mye av hverdagen min da, ja. så kan jeg kanskje velge å ligge litt på sofaen, ja. og synes det er litt dårlig, liksom. Ja. Så jeg må være litt streng med meg selv også. Ja, ja da. For jeg er ikke født sånn som et drivjern på en måte, det er noe jeg Nei. På en måte må dressere meg selv da. Ja. Ja. Det er litt... Ja, Nei, men vi har, altså, har den evnen til å dressere seg selv som du har da, ja. Den er jo da veldig verdifull. Ja. Men det er ikke, vi kan ikke forvente at alle skal løfte seg selv opp etter håret. Nei, nei. Og det er ikke det et samfunn kan ha som utgangspunkt, at... Du skal være din egen lykkesmed. Vi må ha et samfunn som gjør at flest mulig greier å skape et liv med innhold og mening. Mm. Og uten at de skal være helt avhengige av å ha masse personlige og egne ressurser å sette inn i det. Mm. Der er vi jo litt inne på den politikken dere har i Rødt, ikke sant? Er vi ikke det? Ja, jo, altså yte etter evne og få etter behov. Ja, ja. Der er det jo på en måte, der er det jo mange meninger. Mm. Og det er jo stas, det skal være mye meninger. Det ja. Må debatteres, det må være uenigheter. Ja. Og så er det veldig godt at vi på en måte har opposisjoner, at vi på en måte, at vi folk sitter på hver sin side av bordet. Ja. Men det er jo en sånn der, den biten med å gi da. Ja. Og ikke minst sånn i Frelsesarmeen nå. Ja. Så vil jeg tro at dere har mange situasjoner der, på en måte hvis jeg kommer da på måned 3-4, ja. og spør om hjelp da. Ja. Jeg sliter med strømregninger eller et eller annet. Ja. Og så ser du at, ja, men August, du må, altså, det er ikke vi som skal betale regningene på det jevne. Du må gjøre noe grep her. Ja. For dette er ikke et fristel. Nei. For da gir du egentlig bare meg ristlegen bak. Ja. Altså hvis du redder meg ut av hver situasjon da. Ja. At hver gang jeg roter til, så kommer mamma og hjelper meg. Mm. Ved et eller annet tidspunkt så må jeg stilles til veggen og stå for egne handlinger. Og det er liksom å skille på den da. Ja. For ellers så... Det er veldig menneskelig å ta den letteste vei. Ja, jeg er ikke... Altså, jeg tror kanskje at den lista ikke er så lav som folk tror. Nei. Altså, på Frelsesarmeen så er vi jo veldig, når folk kommer første gangen og spør etter hjelp, så går vi ikke inn og gransker hjerter og nyrer for å finne ut, ja, hvordan er det med selvangivelsen din, og nei. Hvordan bil kjører du i dag? Ja. Men det er klart, hvis folk som har ressurser prøver å utnytte oss, ja. Så prøver vi å finne ut av det. Ja. Men samtidig så er det bedre, tenker jeg i hvert fall, da, at vi gir til to for mye enn to for lite. Ja. Men når vi blir kjent med folk, så prøver vi jo i noen grad å hjelpe dem til å finne veier ut av det. Mm.
Og vi har blitt flinkere til det med åra, tenker jeg. Mm. Vi bruker mer ressurser på det, men fortsatt så er jo det et veldig arbeidskrevende, en arbeidskrevende situasjon å gå inn i. Ja. Men det å hjelpe folk i forbindelse med NAV, eller hjelpe folk i forbindelse med en økonomiplan eller sånne ting, der kan vi bidra. Så flott. Og hvis vi ser på... Da driver du hjelp til selvhjelp, da, ja, og det er jo helt konge. Og Frelsesarmen i Norge, eller har jo også andre, på Hamar har vi ikke det, men vi kan jo drive med arbeidstrening, og vi kan drive med home, altså dette her med å hjelpe nye foreldre i å komme, ta tak i sin situasjon og komme godt i gang og sånt. Det er et program vi har, og det er mange forskjellige ting vi kan bidra med, men vi har ikke ressursene til alt på Hamar, men i totaliteten så får vi jo impulser fra mange andre som driver også, og det kan hjelpe oss i vanskelige situasjoner. Bra. Vi pratet jo på Frelsesarmen i stad, systemet. Ja. Uniforma. Den har jeg aldri egentlig... Nei, uniforma er jo en del av, altså Frelsesarmen ble jo strukturert som en militær organisasjon, det ligger jo i selve navnet også, Frelsesarmeen. Ja. Og uniforma er jo en måte å ha en likhet på, akkurat som skoleuniforma i mange land som ikke ligger så langt unna oss egentlig. For eksempel i England så har de jo skoleuniform som gjør at folk stiller på like fot. Ja. Du kommer ikke, og den ene kommer i litt slitne klær, og den andre kommer i en flott dress fra Armani, ikke sant? Mm. Du fjerner på, vi møtes på like fot, og uniformen synes jeg er et veldig godt redskap i den situasjonen der, hvor vi er like, også ytre sett. Men du har jo da sikkert fotsoldater og offiserer, altså dere har jo grader ja. Også. Ja da, det har vi. Så bort hos oss på Hamar nå, ikke sant, så har vi jo, hvis du er offiser, ja. Da er du ansatt. Okay. Er du fotsoldat eller underbefal, så er du der som frivillig. Okay. Og så har vi etter hvert fått en del sivilt ansatte også i Frelsesarmeen, okay. Som for eksempel diakonimedarbeider, eller vi har noen som fører, som har et regnskapansvar for flere korps og sånne ting, så vi har mange sivilt ansatte etter hvert også som organisasjon. Ja. Men offiserene, de som er heltidsansatte og har gått fått utdanninga si gjennom Frelsesarmeen, er jo fortsatt... Så da er det en utdannelse også? Ja, det er en offiserskole på 2 år. Oi! Ja da, ja. Som er veldig grunnleggende for at Frelsesarmeen greier å holde på sin egenart og sine, hva skal jeg si, sitt uttrykk. Ja. Ja. Hadde du pratet på han gubben som startet der i sin tid? Ja, William Booth og Catherine Booth, de var to om det. To om det. Ja. Hvorfor startet dem, og hvor startet det, og hvordan startet det? Det startet i Øst-London, og utgangspunktet var at han som hadde sin tilknytning til metodistene, så at det var et behov for et sosialt arbeid. Metodister, nå snakker du med Brummedøl, hva er det for noe? Ja, metodister. Det er et annet kirkesamfunn enn Frelsesarmen, som var etablert før Frelsesarmen kom i England, ja. Og som William Booth hadde en tilknytning til. Okay, ja. Så det er metodister, pinsevenner, og ja, okay, det er en ja, av de. Ja. Så han og Catherine så at det var et behov for å gjøre noe med nøden i London, og dette er jo på Charles Dickens tid, ikke sant? Ille, var det, ikke? Det var veldig ille, og folk strømmet til London fra Irland, fra Skottland, overalt, og tenkte at det å bli en del av det urbane skulle hjelpe. For en tid. Ja, og det gjorde jo ikke det. Og så da ble det veldig mye fokus på det med sosialt arbeid, og det er det som har særpreget på en måte Frelsesarmeen hele veien, sammen med det at Catherine og William helt fra begynnelsen av var enige om at her skulle det ikke være noen forskjell på hvilke posisjoner innenfor Frelsesarmeen som kvinner og menn kunne ha. Så var det som en første stikk i likestilling? Ja, altså de var veldig opptatt av det at kvinner skulle kunne ha samme roller som menn. Så bra. Og William, han sa jo det at mine beste menn er kvinner. Ja. Men, og Frelsesarmeen har jo hele tiden vært helt avhengig av at det har vært kvinner som har vært villige til å gå inn i arbeidet. Ja. Uten det så tror jeg ikke vi hadde vært i nærheten av der vi er i dag. Oppstarten i England? Ja. London, eller var det? Ja, London, ja.
Øst-London. Og to typer, holdt jeg på å si. Ja. En kvinne og en mann. Ja. Kjørte på, de var alene. Ja. Hvordan pakket det på seg? Hva begynte de med? Begynte de med å koke suppe, liksom? Ja, de begynte med det, og de begynte med å ta i bruk. Altså, Frelsesarmeen var jo på en måte moderne. Ja. På den tiden, de tok i bruk musikk. De tok i bruk film veldig tidlig. De hadde et svært filmstudio. De var veldig opptatt av dette her med å vises og være der hvor folk var. Ja. Ute på gata, friluftsmøter, få folk engasjert og få folk til å jobbe sammen fra forskjellige sosiale miljøer. Og så tenker jeg vel, altså solen gikk jo aldri ned i det britiske imperiet, og det var jo på den tida der, og så spredde det seg derifra. Utover i veldig mange land. Og i da begynte det å bli mye folk plutselig. Ja, og i dag så jo Frelsesarmeen i mer enn 120 land, tenker jeg. Hvor mye folk det der, tror du? Det husker jeg ikke akkurat. Nei. Nei. Det på 100.000 liksom? Ja, millioner. Åh? Ja. Ok. Ja, det er mange som er med i Frelsesarmeen. Ja. Og den vokser jo mye sterkere i andre land enn i Europa nå. Hvis du drar til land i Afrika eller i Asia, så har du en helt annen vekst i Frelsesarmeen der enn det vi har her hjemme nå. Du pratet jo på at Frelsesarmeen var på en måte litt banebrytende, ja, med det at kvinner og menn har rettigheter på samme type rolle. De viste film, musikk, de var litt frem på. Ja. Og da la du hugget på stabben da. Ja. Ja. Telefon. Smart telefon. Ja. Ja. Sånne følelser har du rundt deg egentlig? Nei, jeg har jo ikke noen spesielle følelser for det. Nei, akkurat det. Så jeg bruker jo de redskapene jeg føler jeg trenger og behersker, så jeg har en litt gammeldags mobiltelefon. Ja, en flott måte å si det på. Ja. Ja, ja. Rene politikeren. Nei, men jeg har ikke noe sånn. Jeg har ikke noen sånn aversjon mot... Du går ikke tog, liksom? Nei, mot smarttelefon. Nei, absolutt ikke. Med iPhone og... Ja. Nei, da, men det er noen på... Ja, hva skal jeg si? Jeg har aldri brukt tid til, og det kanskje dumt av meg, når du snakker om hva man skal prioritere, men jeg har ikke brukt mye tid på å sette meg inn i den typen teknologi. Nei. Og derfor så er jeg ikke så veldig aktiv på det heller. Ja, for det er jo litt liksom det du prater på, det med å være aktiv på plattformen, det tar tid, og så sa du selv at du kunne være litt rappkjefte, så ja. Altså, det er greit å ha en liten sånn delay fra tanken og inn på at du ikke får knatta det med en gang. Ikke sant? Ja, ja, derfor det er veldig fort gjort at kjeften går fortere enn huet, ja. Og det er jeg jo klar over at jeg av og til sliter med, så da er det en liten sikkerhetsbarriere der. Ja, ok. Rekruttering, Frelsesarmeen? Ja, det er vel akkurat som hos veldig mange andre menigheter, forholdsvis labert. Labert, ja. Altså gjennomsnittsalderen for oss på Hamar nå, tror jeg nærmer seg 70. 70, ja? 70, ja. Ok. Og dette har liksom kommet over tid nå, når jeg begynte i Frelsesarmeen i Hamar. Jeg kom hit som 14-åring, Og da var vi mange unge, og siden har jeg liksom vært en unge. Så og det er jo litt trist når jeg nå nærmer meg 60, men det er klart det er yngre folk der også, ja. men det er ikke mange unge som bruker mye tid på Frelsesarmeen, det er det ikke. Hvis noen yngre kunne tenke seg å henge med dere 70-åringer, ja. What's in it for me? Altså, hva gir Frelsesarmeen deg? Altså, hvis du... Ja, hvorfor skal en 18-åring... Det er en... Frelsesarmeen, tenker jeg, er en veldig fin organisasjon for å få ut et sosialt engasjement. Mm. Og få gjort noe praktisk. Mm. Samtidig så er Frelsesarmeen en menighet hvor du kan ha et menighetsfellesskap, hvor du kan få den fellesskapsfølelsen som du har når du er sammen med folk som du stoler på, som du vet vil deg vel, og det vil jo i andre steder enn i menigheter også, men hos oss og i Frelsesarmeen så har vi en menighet hvor vi har et felles utgangspunkt i en gudstro, ikke sant? Ja. Og det å ha en trygghet og et fellesskap rundt det, tror jeg kan være godt for yngre folk også. Så han må være kristen for å henge der? Nei,
det må en jo ikke, altså vi har, når, når du ser på hvem som er med som en del av det sosiale arbeidet vårt, mm. og som frivillig og sånn, så er det jo ikke noen betingelse at du skal være en kristen. Det er ikke noen betingelse der? Nei, nei, det er det ikke. Suppe, såpe og frelse? Vi tar imot den hjelpen vi kan få, og prøver å gi folk mulighet til å få utløp for, for de ressursene de har. Mm. Ja. Mm. Det er veldig en sånn der suppe, såpe og frelse. En veldig riktig måte å tenke på da. Det var, jeg ga bort en tusenlapp til en som satt på gata i Oslo. Ja. Og så sier han, ja da vil du sikkert at jeg skal bruke på. Så nei, nå ga jeg den bort til deg, så da har jeg forstått ikke noe mer med dette nei. Å gjøre egentlig. Nei. For ellers så blir det litt sånn hykleri. Ja. At jeg skal gi deg, men ja. Da skal jeg styre deg. Ja. Og det liker jeg litt med suppe, såpe. Ja. Og så kommer frelsa til slutt da. Ja. Det er noe med det at folk må, du må gi folk en mulighet til å, til å ha en verdighet. Ja. Og ofte så er jo det forbundet med at du i hvert fall føler at du ikke er på tiggerstien. Mm. Ja. Folk skal ikke føle at de kommer og tigger når de kommer til oss. Nei, Nei. For det er ikke det det er. Nei, Nei. Det er det ikke. Det er altså, og det er jo kanskje det folk skal være klare over, at vi alle har jo forskjellige kapitler eller faser av livet, ja. Og noen av fasene kan være litt tøffere enn andre, og da er det et lavterskelprosjekt å komme mot dere. Ja. Ja, du, blir det. Ikke, du må ikke sette deg i en skriftestol, kjøre det 10 bud, framlengs og baklengs, og levere ut hele livet ditt for å få hjelp. Nei, også i Hamar så er vi jo i den heldige situasjonen at folk i Hamar-miljøet er veldig flinke til å gi til Frelsearmen. Ja, så bra. Så vi har noe å gi videre. Ja. Ikke sant? Og ja. Det er veldig fint. Derfor det er klart at i mange, mange situasjoner så har du jo, altså du har ikke noe å gi. Nei, nei. Ikke sant? Du har brukt opp budsjettet for i år. Mm. På Frelsearmen i Hamar så har folk vært veldig flinke til å gi, og vi er i stand til å gi en håndstrekning. Og det er, hvis noen har lyst til å gi til Frelsearmen i Hamar, ja. Hvordan funker dette? Nei, de kan ta oss og gå inn på hjemmesiden vår og finne et VIPS-nummer og VIPS-e penger. Det aller meste av det vi bruker på sosialt arbeid, det får vi fortsatt inn når vi har julegryta. Ja, den er jo en del av jula da. Ja, den er det. Dere har fått en tradisjon. Ja, ja. Ja, men jeg synes det. For det er etter en, det er noe med neste, når du ser disse i uniformer, og du går ned over Oslo, og de står med gryta, ja. Og på Hamar for den skyld, så det er en sånn, det er en julefølelse. Ja, det er litt det. Samme som Skomakergata for meg altså. Ja. Ja, det hører, ja, det synes jeg var litt trøst hvis det ikke var der. Ja, ja. Ja da, og folk er veldig flinke til å benytte seg av den muligheten til å gi, og så er det vår oppgave på en måte også å fordele de pengene sånn at de rekker utover hele året. Mm, mm. Så julegryta er fortsatt den viktigste inntektskilden til sosialt arbeid som vi har på Hamar. Mm. Og så er det jo sånn at vi får en god del testamentariske gaver. Det vil si. Når folk dør, så har de bestemt at det som jeg etterlater meg, da skal Frelsearmen få så og så mye. Og det er også noe som vi er veldig takknemlige for, at folk tenker på oss i sånne situasjoner. Mm. Ja. Er det fort gjort at det kommer type konflikter av at de arvere sitter og føler at det ikke var riktig, eller går det stort sett greit? Det tror jeg går stort sett greit. Det har ikke jeg hatt noe føling med, så det tror jeg i de aller fleste tilfellene helt sikkert går greit, ja. Nå har vi skrapet litt på toppen av livet ditt. Ja. Mistenker at det er veldig, veldig mye mer spennende historie å gå inn på, men du skal jo videre, du er en arbeidskar også. Ja. Men partiet Rødt... Mm. Nå kan du bare ta utgangspunkt i at jeg kan ikke velge min politikk. Nei. Jeg ser liksom bildet. Ja. Hvis du hadde fått støtte på øksa da, og styrt landet, ja. Hvordan hadde Norge sett ut da hvis Rødt hadde fått viljen sin? Da hadde det vært mindre forskjeller blant folk, rett og slett. På hvilken måter? På den måten at de som har mye hadde bidratt mer til at de som har for lite, hadde hatt nok. Ja. Og, for det er stadig flere i Norge som ikke har det de trenger, mm. og vi har hatt en samfunnsutvikling som har gjort at
samfunnet ikke har vært i stand til å løfte de og gi de de mulighetene de fortjener som alle andre. Og jeg tenker også at et annet viktig spørsmål for meg i dag i hvert fall, det jo dette her med miljø og klima. Altså at vi blitt et forbrukersamfunn som avhengig av forbrukervekst, økonomisk vekst og økt produksjon, uten at vi på noen som helst måte har greid å sette det inn i en sammenheng hvor vi ser at det koster å bruke av naturressurser, og det koster å ha billige produksjoner som forurenser og sånt. Så jeg tenker at det noe som vi må legge mye arbeid i og gjøre noe med. Hvis vi går tilbake på det rent økonomiske, på det å jevne ut mye og lite. Ja. Hvordan skal vi gjøre det? Nei, vi må bruke skatt. Mer skatt? Mer skatt til de som har mye. Ja. Synes du det vanskelig? Betaler veldig mye skatt som du gjør nå, og det ganske tøft å drive. Hadde jeg fått... Jeg tror det at hvis vi hadde skattet firmaet vårt hardere nå, ja, så tror jeg hadde kanskje gitt opp, og så hadde jeg gitt blaffen å skape de arbeidsplasser vi skaper her. Ja, ja. For da tror jeg også, for at jeg skal klare å drive her, så må jeg være ute døra 5 om morgenen, og jeg ikke hjemme før på kvelden. Og det helt frivillig, så jeg klager ikke på det. Nei. Men det en pris jeg må betale hvis jeg skal skape arbeidsplasser igjen, som igjen kan lønne noen som kan ha sine familier. Ja. Men så ser vi jo også det at det veldig mange som tjener rått på den merverdien som arbeidsfolk skaper. Ja. Hvis du ser på hvordan de økonomiske forskjellene øker i Norge i dag, så det jo helt tydelig at noen greier å legge til side mye mer enn det de på noen som helst måte har behov for. Men ved et eller annet tidspunkt så vil jo de penger dette innatt, for de lever ikke evig dummel. Så det begrenset at man kan gnukke på de penger. Ja, det jo, nå det jo ikke mye... Men en eller annen gang så stuper de jo, og så går det over til neste ledd. Ja. Og da viser jo generasjoner at ved et eller annet tidspunkt så får de penger av ben å gå på. Ja, og så handler de utatt i samfunnet på et eller annet vis da. På et eller annet vis gjør de jo det, men ikke nødvendigvis på et vis som kommer de som har bruk for de penger til gode. Altså på et eller annet vis så øker det produksjonen kanskje, det øker den miljøforurensningen som vi har i dag. Ja. Penger jo ikke bare til gode. Nei. Det jo ikke sånn at om du sitter på en drøss med penger, og de blir borte og du bruker de, så har de brukt ut til noe godt. Nei, men de det jo ikke det. Nei, men altså, la oss si om jeg bruker dem på en ting da. Ja. Ikke det at jeg har så mye penger at jeg kan flakse rundt med det, men om jeg bruker det på et eller annet måte, og så handler det der lomma på en annen en, så sier jeg at det var ikke særlig bra, men så kanskje han bruker det på et eller annet som blir bra igjen. Ja. Altså, for det er de penger bytter hånd. Ja, men samfunnsutviklingen og klimautviklingen og forurensningssituasjonen viser jo at her må noen ta noen grep. Ja. Det må styres på en bedre måte. Ja. Og det tenker jeg en politisk oppgave. Ja. Og men er det ikke folk kan ta penger fra andre ting? Altså, er løsningen av beskatte folk? Tror du ikke at folk vil miste gnisten og energien til og den ønske om å skape noe? Nei, altså, jeg tror at det ønsket om å skape og den energien som ligger og den, hva skal jeg si, den viljen til å se nye løsninger ikke avhengig av at du greier å salte ned mye penger på din egen lommebok. Det ligger vel heller i det at du en nysgjerrig fyr eller du en kreativ fyr og ønsker å gjøre noe ut av det og få ting gjort. Og veldig mye av de viktige oppdagelsene og viktige framskrittene som blitt gjort i samfunnet, jo gjort av folk som ikke nødvendigvis har tjent mye penger på det. Nei, dette er ganske kompleks. Ja. Jeg vet at hadde vi justert på en måte skatter og avgifter litt rann, for oss her og nå, da, ja, så kunne jeg gått inn på den maskinen der, og så kunne jeg sendt noen hyggelige mailer til noen mennesker som ønsker å jobbe her, ja, og så kunne jeg ansatt dem nå i dag. Ja. Men det lar seg ikke gjøre. Nei. Men samtidig så eneste måten jeg får ansatt på er at jeg da må legge ned
Samtidig så jo de skattene og avgiftene som du betaler med på å gi mange jobber også. Altså vi har en veldig godt utbygd offentlig sektor. Ja, men da kan vi begynne. Vi skal ha lærerlønninger, vi skal ha lønn til sykehusansatte, vi skal ha lønn til de som jobber i kommunen og henter inn søpla di. Og, ja, da, der har jeg veldig lite styring på pengebruken og fornuftig pengebruk da. Ja, på offentlig sektor. For der også vil jeg mistenke, sånn på en måte, hvis jeg hadde dyttet Kjell Inge Røkke inn da, i et av de systemene, som da helt klart skjønner penger, så tror jeg han kunne kanskje effektivisert litt på en eller annen punkt, som vi har fått mer ut av penger. Da. Ja, jeg tenker at... For det sitter jo noen offentlige ansatte som ikke produserer veldig mye. Ja, da, hvilken sektor tenker du på da? Nei. På gamlehjemmene, eller er du hos lærerne? Eller, nei, altså, jeg tenker at det også ha en god offentlig sektor, ja. Og det er bunnplanken ja. I det norske samfunnet, og det å betale skatt og være villig til å si at ok, for eksempel dette her med et gratis skolemåltid nå, ja, det er veldig det synes jeg er veldig viktig. Ja, det er jo en fin måte å bruke skattepenger på. Ja, og så er det jo... Det at folk får... ungene starter på skolen og så har litt mat i magen alle sammen. Ja, og det er ikke nødvendigvis et snakk om økonomiske ressurser til å lage den matpakka. Det kan like godt være at det kanskje ikke er tid til det om morgenen, eller det er ingen som bryr seg om det. Og så er det en vanvittig investering i samfunnet Norge. Jeg pratet med en i går, Michaela Goetz, som da er veldig opptatt av med mat og sånne ting. Ja. Og det er i hvert fall det ene regnestykket jeg ser der da, er at på det generelle da, så er jeg og for så vidt du, altså vi i den aldersgruppa her, veldig lite utdannet i ernæring. Og vi må tenke på å spise riktig kost for at et barn skal vokse riktig, utvikle seg riktig og få en sunn helse senere i livet. Så er det veldig, veldig flott hvis vi kan starte allerede på skolen med å vende barna våre til et generelt fiberriktig kosthold med de næringsinnholdet vi trenger. Da. Ja. Så at, for da vil kanskje dem ta med seg det til sin generasjon under igjen. Da. Ja. At vi er vant til altså at vi har en awareness på hvor mye karbohydrat, hvor mye proteiner, hva trenger vi av? Trenger vi omega-3? Ja. Altså, så den investeringen i vårt eget samfunn ved å allerede begynne tidlig med å innføre en riktig kosthold, er jo helt magisk, for det ser vi fra andre land. Ja, andre land som har andre type kosthold enn oss, og så har de langt mindre sykdommer eller helseproblemer senere i livet. Ja. Og der kan vi jo spare vanvittig med penger. Men mange sier jo at dette er jo et inngrep i privatlivet. Kan ikke folk få lov til å bestemme hva de skal ha på brødskiva seg selv? Nei, å få servert mat er jo ikke et inngrep. Om jeg kommer til deg og så får jeg en suppe du har satt sammen på en god måte, så har ikke du gjort noe inngrep i privatlivet mitt. Nei, men du kan gå til naboen og kjøpe den. Det kan jeg for så vidt, men jeg tenker det at, det synes jeg... Nei, vi er jo på linje der, vi er enige om at en investering i et godt du investerer i det viktigste vi har i Norge. Er fornuftig. Vi investerer i unga våre. Ja. Det er jo det som er morgendagens Norge. Ja. Du og jeg er på tur ut. Ja, vi er det. Ja, herregud, det tog har gått. Ja. Og det er en annen ting som jeg er litt opptatt av, å se hvordan bruker samfunnet vårt penger. Ja. Ikke sant? Altså, det er vi investerer... drøssevis av milliarder for å komme fra A til B på en tryggere måte. Ja, og for så en mer effektiv måte da. Mer effektiv måte. Ja, det er viktig. Det er viktig. Men hvor mange milliarder bruker vi på forebyggende arbeid blant unger og ungdommer? Hvor er det regnskapet? Hvor er det regnskapet som viser at hvis du setter inn penger, ikke bare i et skolemåltid, men i grunnleggende ting som unger og ungdom har bruk for. Vi skulle jo brukt mye mer penger der. Ja, for det ser du. Og det er effektivt. Du ser på den der gode gamle rusdebatten da. Ja. Om det være seg narkotika eller alkohol eller hva det er. Og så får vi de historier med yngre som på en måte begynner veldig, veldig tidlig da. Ja. Og kanskje at pila går i feil retning der. Ja. Og det er jo ikke alkoholen eller rusmidler som er problemet. Et eller annet finner folk å ruse seg på uansett. Ja. Men hvorfor? På denne jord har en 13-14-åring behov for å ruse bort hverdagen. Ja, ikke sant? Altså, det er problemet. Altså, altså, et eller annet gjør vi foreldre, skolesystemet, samfunnet feil, som gjør at barn ned i 13-14-årsalderen har et behov for å rømme vekk fra virkeligheten. Ja.
Altså, da må vi se på hva er virkelighetsoppfatningen. Skal vi putte alle i en bås? Skal vi ha de nasjonale prøver? Hvorfor skal datteren min være clean lik datteren til en i Sogn og Fjordane? Ja. For enden på det regnestykket er jo at hun ikke føler seg bra. Ja. Ja, eller en par rom da. Ikke sant? Og hvorfor skal vi være like? Nei, og det, jeg tenker at hvorfor ikke bruke noen av de pengene som vi nå bruker på å bygge firefeltsvei til Elverum, inn mot en ungdomsklubb, inn mot aktiviteter som er mye viktigere totalt sett enn at jeg sparer 10 minutter på å kjøre til Trysil. Ja, men samtidig, der er det jo på en måte to sider av den kniven der og den toegga, for det, i det vi appellerer til et mer effektivt samfunn, altså miljø, drivstoff, hvor lenge står vi i kø, ja. Hvor mye koster det å få varen min levert A til B, ja. Som igjen gjør at jeg også kan omsette mer og drive bedre og betale mer skatt. Så det veigreiene, ja. Altså jeg ser det regnestykket der, men det jeg sier er at vi har vært mye mer opptatt og mye flinkere til å regne på de tingene der, ja. Enn vi har vært på å regne på menneskelige behov. Ja, men det sier jo seg selv, for å regne på menneskelige behov er mye vanskeligere enn å regne på en vei. Rent på vei, det er jo bare kuleramme. Ja. Vi sparer 10 minutter, og så, da, ok, det er to streker under svaret. Men det å ta den debatten, hvordan har barna våre det? Hvordan bør ungene? Altså, der er det vanskeligere å bli enige. Det er vanskeligere å bli enige om tiltakene, men det er ikke vanskeligere å bli enige om at vi må gjøre noe. Nei, det bør vi være enige om. Det er ikke vanskeligere, ja. Og det er fremtiden. Å se situasjonen, ja. At unge i dag sliter stadig mer. Ja. Unge i dag oppfatter verden som mye vanskeligere, tror jeg, enn du og jeg gjorde. Ja, ja, til en viss grad. Ja, det tror jeg de gjør. Veldig mange sliter mye mer. Ja, og dette er jo superspennende i seg selv. Ja. Men samtidig også føler jeg også at på grunn av nettopp sånne som meg, da, har tid og mulighet til å la barna føle på ting mye mer. Ja. Hvis det går generasjonen jeg vokser opp, eller i hvert fall når generasjonen du vokser opp, så var det ikke noe tema. Kom ned til skjenga og gå ut og produsere, helst så har vi ikke mat på bordet. Ja. Nå i dag så kan jeg vippe deg opp på fanget mitt, og så, hvordan føler du, og så ordner jeg en marshmallow og en kopp te med litt honning til, og togler deg inn i et pledd, og så kan vi lulle litt. Og så lærer du det allerede da, til at vi kan føle på veldig mye. Da. Og det er også en litt sånn skummel utvikling. For visse ting skal vi kanskje ikke føle for mye på. Vi må jo også tåle at i livet så går det litt mot oss også. Og det må vi bare gnu sammen tennene. Den kafteran din, hadde ikke du vært en steier, så hadde du ikke hatt den. Nei da. Hadde du 70% synd på deg selv underveis, ja. Så hadde du den bikke. Ja da. Men jeg kjøper ikke helt det bildet du prøver å gi av at vi nå bruker mer tid på ungene enn vi gjorde før. Nei, altså, jeg husker jo den gangen når det var nok med ei inntekt i en familie til at du kunne kjøpe deg hus og du kunne ha et... Ja. I dag er du nødt til å ha to i jobb for å få lån til en bolig. Ja da. Lån i seg selv er jo... Du er nødt til å jobbe... En familie er nødt til å jobbe 16 timer for å få endene til å møtes. Mm. Før så var det noe ganske mange som greide det på 8-9 timer. Mm. Mm. Og hvor er den merverdien de 16 timene har skapt blitt av? Ja, men det er ikke blant folk flest. Nei, men det er jo på en måte litt av ettermatta det at vi har fått opp øynene på det med at vi skal type, og det er veldig riktig at vi skal ha en likestilling, at mor skal ha samme rettigheter til å være ute og tjene det samme som far. Ja. Og da... Tidligere så hadde kanskje ikke mor samme mulighetene. Det var ikke logikk i tradisjonen at han skulle ut og gjøre det. Det var forventet at han skulle hjemme. Ja, det var ikke betalt for det arbeidet i hvert fall. Nei, og da tilpasser samfunnet seg derifra. Men med en gang på en måte bankonærene på en måte ser at nå har vi to inntekter inn, så er det noen som kommer til å sitte og skru opp tomteprisene og husprisene og alt, og justere opp skattene. Da kan vi ha litt høyere skatter, for nå har vi faktisk to. Nå har de to å spille på. Ja. Så det vil jo... Mange bruker jo en hel lønning bare på bo. Ja, altså, jeg tror det. Ikke sant? Ja, altså. Men det er jo også et valg de har gjort, at jeg skal bo på den tomta, jeg skal ha den utsikten, og jeg vil ha de verandabordene. Og jeg ønsker å ha den luksusen med at jeg skal ha et boblebad. Og så, ja, så handler det seg litt opp i en krok. De som er kommet på innsiden av boligmarkedet, de har et valg. Ja. Men så er det jo da stadig flere faktisk, som ikke greier å komme dit en gang.
Nei. Ikke sant? Og det er jo ganske fortvilet. Ja. Når du ikke greier å skaffe deg en skikkelig plass å bo, og både du og jeg vet jo det at vi, det å ha et trygt sted å bo, å ha trygge rammer rundt det i hvert fall, er helt grunnleggende. Ja, det er veldig grunnleggende for et barns liv også. Ja, det er jo det. Men har du tenkt over det når du kjører inn i Oslo, hvis du kjører litt på utsiden, og så ser på noen av kåka som står der, ja. Og så vet du som dette, det er som, der får du en billig hjem for 10 millioner, ja. Og så er det som 30, 40, 50. Hvor er det som har råd til dette der da? Nei, det er jo de som har tjent på ditt og mitt arbeid, da. Ja, ja, men det, må, det er jo det. Ja, men det må jo være mye som type har gått i arv også, da. Ja. Men hva skjer? Når, for nå sitter jo dem og glasser seg og er på mye mer ferieturer og hytter og sånne ting. Ja. Så jeg tror kanskje ikke det blir en riktig så mye arv etter dem til neste generasjon igjen. Og hva er det da? Nei, du og jeg er jo blant de som arver. Ja. Ikke sant? Unga mine arver ikke mye etter meg. Nei. Men hvordan skal det gå da med de husprisene da? Nei. Og hvem skal kjøpe det? Ja. For jeg føler at jeg jobber i hvert fall en god del da. Ja. Men når du ser liksom de priserne, altså, det er jo ikke oppnåelig engang. Nei da. Men det er jo de som, da betyr det jo at det er veldig mange som bor i Oslo. Ja. Og som opplever det veldig prispresset. Du vet på hele kaffe selv, du. Ja, ja. Ja da. Som gjør at, ja, jeg har litt enda. Som gjør at de ikke har sjans til å komme inn i boligmarkedet. Nei. Ikke sant? Og dermed så får du Aker Brygge, du får, altså... Ja, ja, det er fint da. Du bygger boliger til et veldig smalt segment av samfunnet som har råd til å flytte inn der. Ja. Det er ingen som snakker om boligbygging med sosialt profil lenger. Nei. Men tror du ikke at det kommer til å jevne seg selv ut av seg selv etter slutt? Tror du bare, det kan ikke bare vokse gjennom taket da? Nei, men det er forskjell. Det er ingenting som tyder på at ting jevner seg ut. Det er jo det som er gærent med systemet vårt, tenker jeg. Ja, jeg tenker med det samfunnet vi er i nå, så blir jo forskjellene større og større. Og hvis ingen tar tak i det og gjør noe med det, så går det helt gærent. Jeg tenker litt begge deler, for den tida vi er inne i nå, så uavhengig hvor du kommer fra da, ja. Så har vi mer og mer like muligheter til å lykkes økonomisk hvis vi jobber mot det. Nei, enn tidligere. Du har ikke det. Ja, men, jeg er ikke enig i det. Ja, men det er jo, nå husker jeg ikke tallet, men Nei. Vi har altså siden Kristus tid da, ja. Så har vi aldri hatt så mye, pengene har aldri vært så spredd så mye blant flere typer nymillionærer. Før så var det på en måte, altså du hadde Reder i Williamson, altså det var mye mer familien Rockefeller i USA, ja. Det var mye mer en klan som satt på penger. Ja. Men nå kan jeg, med hjelp av sosiale medier, blant annet, og ta min plass og komme ut, og så kan jeg faktisk da på en måte konkurrere mot Goliath da. Jo, men det hadde jeg ikke mulighet til tidligere. Hadde dette vært 10 år siden, så hadde ikke jeg kunnet 70 her nå. Men vi er jo i en verden hvor stadig mer av de økonomiske ressursene er samlet på færre hender. Ja, men statistikken verdensmessig viser seg at det er flere millionærer nå som kommer fra arbeiderfamilier. Altså det er flere entreprenører som begynte da med kraftsettspett. Ja. Så sitter jeg med penger tidligere, så var, altså hvis ikke du var født i den rette, ja. I rette klanen, ja. Så var det ikke mulig. Nei. For de hadde så mye, de hadde så kontroll, og det var så mye innsidige handler som gikk sånn på en måte. Men nå er det så mye mer åpent, så hvis du prøver deg på noe korrupsjon nå i dag med dagens internett, ja. Så får du deg en på kjeften ganske fort. For ja. Folk har fått en langt mer en stemme som blir hørt mye lenger nå da. Ja, nei, jeg tror ikke det. Tror ikke det? Nei, jeg tror folk blir ikke hørt. Folk, og det at det er mindre korrupsjon, det tror jeg heller ikke på. Det er bare en annen type korrupsjon. Der folk, du er, i dag så tror jeg at du er mye mer avhengig av nettverk. Nettverk er litt avhengig av. For å nå fram enn det du var før. Men det er lettere altså, å skape et nettverk nå enn det var før. Jo, men tidligere, vet du, så når du hadde for eksempel, jeg som er ifra et jordbrukssamfunn hadde jeg nær sagt, og hadde drevet litt med gardsbruk og sånt. Ja. Det er mange sysslerier som du hadde på småbruka, på gardsbruka før. Det var jo det som skapte de verdiene vi... Så. Altså, ja, se bare på... Men det har jeg jo litt her også. Altså, også hvis vi går til gamle gardbrukere da. Ja. De satt foran i kirka, sammen med lensmann og legen, ikke sant? Ja. Og kom du på kant med gardbrukeren, så lå du dårlig an. Ja. For han, det var han som ansatte folk. Ja. Hvis ikke du ter deg som folk nå, så får du ikke plukke stein til våren, kamerat, ikke sant? Ja. Man skal se mye mat du får. Ja. Nå kan jeg være den lokale gardbrukeren som gir folk en jobb. Ja. Og det har blitt flere av sånne småskaller som meg,
som har fått den muligheten. Og jeg tror 20 år siden så hadde jeg ikke hatt den muligheten, og hvis ikke jeg hadde hatt en familie eller et system bak meg som hadde på en måte tillatt det og lagt til rette. Jeg kunne starte dette her med 0 kroner i innskudd, ja. Og bare med å brette opp arma og gni på. Ja. Det hadde ikke fått til for 20-30 år siden, tror jeg. Nei, og galbruket satt jo også på en vanvittig makt for ja, et overgrepssamfunn vi hadde da. Ja, ikke sant? Men det er jo noe med at vi er akkurat der vi er nå, vi er i Ringsaker, vi er på Østlandet hvor du hadde de store garda og sånt. Ja, ja. Hjemme røtter lenger vest, ja. På, der hadde du ikke de, men så dro du nordover, så hadde du fiske. Men det har alltid vært sånn at det har vært folk i samfunnet som har greid å utnytte andres i arbeidskraft. Ja. Og det jeg sier er at det blir stadig færre som greier å utnytte enda mer arbeidskraft. Altså verdiene hoper seg opp på stadig færre hender, og det er et demokratisk problem. Ja. Fordi at veldig mye innflytelse følger penger, som du sier, altså, ikke sant? Men det var galbrukere, det var lensmannen, det var presten som satt foran der. Men jeg har jo også, jeg kjenner jo også til folk og bedrifter som opplever det å ha ansatte på grunn av nettopp skatter og avgifter. Altså, det blir dyrere å ha ansatte. Og, det har jo ikke blitt, altså, det har vært vesentlige skattelempinger for de som har hatt mest de siste årene. Det vet jo ikke jeg nå, for jeg har ikke hatt så mye. Den betaen har jeg ikke vært borti. Men jeg vet i hvert fall andre typer gründere jeg kjenner, ja. Så er det veldig, veldig høyt fokus med å automatisere, ja. For å få ned arbeidsstokken, for de ser at skal vi klare å gå inn i fremtiden nå, ja. Så må vi på en måte, vi må øke omsetningen, ja. Og så må jeg finne ting der vi ellers har brukt folk til å gå og bære og gjøre dette der, ja. Så må jeg bytte ut det med roboter, ja. For det koster ikke. Nei. Pensjonspoeng, feriepenger og arbeidsavgift. Mm. Og så pluss at det jeg da betaler på en robot, så får jeg tilbake momsen. Altså hvis jeg leaser ut en robot eller gjør et eller annet sånt, så får jeg et momslette. Mm. Det jeg gir i lønn til deg, gjør at jeg da utløser momsen i andre enden, at jeg må betale inn, men jeg får ikke tilbake igjen det. For det har jeg ikke på mennesker, men jeg kan kjøpe biler, jeg kan kjøpe datamaskiner, jeg kan kjøpe automatiske systemer, så får jeg de momspengene tilbake. Og det er liksom å ha muligheten til å presse ned. Men det å få igjen penger på momsen, vet du, det er bare i en oppbyggingsfase. Når disse hjula ruller og går, da bidrar du med momsen du også. Ja, det gjør jeg. Ja. Jeg har veldig lite jeg har momsfradrag på. Ja. Vår hovedutgift er jo på en måte lønna til oss som driver her. Så jeg må betale en del moms. Ja. Men jeg ser liksom, altså, jeg skjønner jo de folka jeg kjenner da, ja. Som ser at for at vi ikke får noe lette på å betale lønninger, det koster bare mer, ja. Så er vi da innsert å finne ut, ok, kan jeg da lease ut en type robot, ja. På de neste 5 årene, og så kan jeg ha type avskrivninger, eller altså om du har leasing, så får du da månedlig. Ja. For å få tilbake, få tak i noen av de momspengene igjen da. Ja. Og så slipper jeg da på en måte å sitte, da kan jeg heller bruke 1 million på et automatiseringssystem, ja. For utgiftsført alt, slette arbeidsavgift, feriepenger, pensjon og den betaen der. Ja. Og så, ja, det er klart arbeidskraft. Da sitter jeg med alt med mer, for jeg kommer alltid til å være sulten. Sånne som meg vil alltid, har jo alltid et mål og ønske om å tjene litt. Og da finner jeg bare andre måter å gjøre det på. Da. Og da sier jeg at okay, det må være menneskelig, og det å dele rundt seg med samfunnet sitt. Ja, men det jeg tenker er at det skal ikke, vi kan ikke ha et samfunn hvor vi er avhengige av at sånne som deg da, har en sosial samvittighet og deler ut av overskuddet ditt. Vi må ha et samfunn hvor vi greier å ta inn de penger først. Ja, men jeg føler jo at jeg deler. I form av skatt? I form av skatt, ja. Så jeg føler at jeg deler i høy grad. Ja. Så føler jeg at, men det må jo gå en smertegrense der. Ja. Hvor mye må jeg dele før du knekker ryggen min? Ja, det ser jeg jo. Ja, så allerede der så føler jeg som at den smertegrensa, i hvert fall det jeg føler på kroppen daglig, så føler jeg liksom at vi har nådd den. Vi har ikke så mye mer å gå på der før jeg bare sier at dette her forholder meg ikke til. Nei, nå kjenner vi ikke situasjonen til akkurat denne bedriften, men hvis du ser generelt på det, ja. så har vi jo ikke den smertegrensa. Nei. Vi har ikke nådd den. Vi trenger mer penger til å løse helt sentrale oppgaver i samfunnet vårt. Og de penger, hvor skulle vi hente de fra hvis vi ikke tok de fra de som tjener mest? Nei. Hva er alternativet til det? Nei, eneste jeg bare frykter da på en måte at da mister du
mister du litt grunnen til å... Å stå på? Ja. Ja, men jeg tror at folk har... For alle står seg selv nærmest, det skal mye til å... Jo, men ikke nødvendigvis det. Altså, jeg tenker at det å se at du greier å skape noe, det du trenger ikke nødvendigvis å legge mye penger til sides på bok for å føle at du har lykkes. Trenger du det da? Det hadde ikke jeg vært der. Ja. Nei, men nå er du helt spesielt med hjertet ditt. Altså, nei, det tror jeg ikke. Jo, det tror jeg. Nei. Jo, jeg føler at du er nok et langt bedre menneske enn meg. Nei, men, det har jeg ingen formening. Det har jeg ikke noe tro på. Men jeg tror at det mange flere i samfunnet som ser at vi nødt til å fordele godene på en annen måte enn det vi gjør i dag. Ja, men med å øke dette så vil du også knekke ryggen på dem som prøver å starte. Nei, det tror jeg ikke. Tror du ikke det? Nei. Altså, jeg tenker at... For meg så har det gått fra hånd til munn fra vi har startet. Ja. Og jeg har lagt ned... Tullet mye time på det. Ja. Ja, da, altså, jeg kjenner situasjonen. Så jeg har ikke noe... Hadde du skrudd opp skatten der, nei. Så hadde vi ikke søttet eller pratet noe. Nei. Men, da hadde jeg bikket. Da hadde kun de store som satt på penger allerede nå. Men hvis jeg sier at de som har mye må betale mer i skatt, så høres det jo ut som det treffer deg. Derfor du har jo ikke så mye. Så det jeg tenker er at... Ok, så du skal ha et skille på det? Også, poenget er jo at de som sitter på de store ressursene, også må være de som bidrar mye. Du tenker sånne røkketyper? Ja, ikke bare røkketyper, men de som sitter på store bedrifter og hover inn veldig mye penger, ja. De må være villige til å betale tilbake til samfunnet noe av det de greier å hente ut derifra. Ja. Det er ganske tåpelig, synes jeg, at vi gir skattelette til de som har mest. Ja. Ja, det har jeg ikke opplevd enda, for jeg har ikke så mye, så jeg vet ikke hva de betaler skatt eller ikke. Jeg tror ikke det at de som Rødt vil at de som har mye skal betale mer, kommer til å ramme sånne som deg. Nei altså, men hvis du skrur skatten generelt opp, så gjør du det. Ja, hvis du skrur skatten generelt opp, så gjør du det. Ja. Ja. Og så blant annet så er det jo litt sånn med dere prater på det, type arbeidstider og sånne ting, at dere ønsker å ha... Kanskje tida er litt ned. 6-timersdagen. Ja, det også hadde du knekt ryggen min. Ja, ja. Akkurat. Ja, da hadde jeg vært ferdig, da kunne jeg stengt. Ja vel. Her har vi 8-4, og så har vi på en måte lunsj og sånne ting. Ja. Men jeg er helt avhengig av at hvis du sitter og jobber på et prosjekt, ja. så kan jeg ikke la andre, altså da er det ditt prosjekt, ja. Og jeg er helt avhengig av å ha en framdrift, ja. Så allerede da på en 7,5-timersdag, ja. Så ligger jeg litt på akkord. Ja. For hvis du på en måte hadde rundet av på 6 timer, og så skal jeg flytte av det over på neste person, ja. For at jeg på en måte skal møte kravet. Nei, det er litt morsomt, for det er ikke mange dagene siden jeg snakket med en kar som driver innenfor en veldig moderne bransje, dette med spillutvikling og dette med å lage ting på data. Ja. Og han sa at i realiteten så hadde de tatt 6-timersdagen, fordi de så at de evnet ikke å yte i 7,5-8 timer. De greide å produsere og være like kreative på 6 timer som det de greide på 8. Det kan jeg fortsatt være enig i. Ja. Men utgangspunktet i det jeg legger en 6-timersdag, og skal vi ha en matpøse opp etter der, ja. Og så blir den rutinen, altså, hvis jeg har en 6-timersdag, så har jeg ikke 6 timer faktorer til å være timer. Nei. Det, ja. Sånn fungerer ikke, for vi må også prate litt om det. Vi skal sette oss inn i en sak. Så... Så for å si sånn, hvis jeg kan ha på en 7,5-timersdag, hvis jeg klarer å ha 5 timer fakturerbare der, ja. Så har vi gjort det godt. Ja. Da er vi flink. Ja. For der også er det kreativt. Du må ta noen pauser, du må strekke litt på benene og sånne ting. Ja, men det er så store variabler. Ja. Så hvis vi på en måte, hvis jeg sier at nei, nå i dag, så finner vi ut at du skal ikke få lov til å bestemme om du har lyst til å jobbe 6, 8 eller 12 timer. Nei. Jeg har kanskje litt mer med den at folk kan få lov til å bestemme litt selv. Ja. Så ser jeg også faren da, hvis folk får bestemme selv, at du har de store giganter som utnytter det. Ja. Det er jo, men hvordan finner den formelen? Ikke sant? Altså det er jo blitt gjennomført noen forsøk med 6-timersdagen, blant annet på Tine Meierier oppe i Heimdal. Ja. Og de ville jo ikke gå tilbake fra det. Nei, det har funket bra. Det har funket veldig bra, ja. Og det er noe med at hvis du jobber i 6 timer, tenk på hvor mye ressurser du da har i forhold til i dag til å gå ut i hverdagen din og være med på ting utenfor jobbsammenhengen. Ja, ja. Så det er ikke... Så litt av utfordringen der er jo på en måte å si brorparten av våre kunder da, ja. Sin største utfordring ja. Er å få tak i arbeidskraft.
Ja. For det et kjempeproblem nå. Akkurat. Det å få tak i folk som interessert å gjøre jobben sin og møte opp på morgenen på avtalt klokkeslett, ja. Det på en måte å fungere. Ja. Så jeg sier det på en måte, hadde du kommet inn med 10 dyktige snekkere, ja. Som opp og nikker, ja. Sånn, altså, det vi forbinder med en skikkelig håndverker, som på en måte holder ord, møter opp, gjør det den skal gjøre, ja. Er nøye med at det ikke blir feil kapp og sånne ting, altså driver økonomisk, ja. Og bærekraftig, ja. Så tror jeg vi hadde begynt å tjene penger på dag 45. Ja. Hvis vi hadde ansatt dem. Ja. Mm-hmm. Men utfordringen det å få tak i, ja. De 10 fagarbeidere, ja. Som på en måte har den yrkesstoltheten og elskoven til jobben sin. Da. Ja. Og det en sånn der, en sånn, jeg har veldig mange møter i løpet av et år. Da, og sier, hva gjør vi her, August? Vi trenger folk. Ja. Og vi jobber veldig aktivt da, på hvordan skal vi søke etter folk, hvordan skal vi få deg, hvordan skal vi skape oppmerksomhet rundt din restaurant, ja. På en sånn måte som gjør at det appellerer til at folk ønsker å søke der, og at du da får de søkere du trenger. Men, da. Men du vet, med den utviklingen vi har i Norge på befolkningsøkning i dag, så vil jo dette bare bli verre og verre. Mm. Og så er det ingen vilje i det hele tatt lenger fra regjeringen til å åpne opp for at vi skal hente inn ressurser utenifra. Vi får jo masse hjelp på utsiden, ikke det? Får vi? Ja, altså hvis du tenker på utlandsk arbeidskraft, har du tenkt ja, på? Ja. Og ja, jeg kjenner veldig mange som har veldig mye folk fra Litauen, Polen, fra Bulgaria, Ungarn. Jo. Masse. Ja, da har Norge hadde stoppet utenom. Ja, det er det som er poenget mitt også, at uten at vi greier å åpne opp enda mer for at vi får flere folk inn i dette landet, så vil vi til slutt ikke være i stand til å drifte samfunnet vårt. Men tar vi noe arbeidstida, så må vi ha enda mer utlands arbeidsplass da. Ja. Men er det gunstig? Ja, det tenker jeg. Ok, på hvilken måte da? Jo, fordi at det er mange som har lyst til å komme til Norge og jobbe. Ja. Og vi har gode arbeidsvilkår. Ja. Og hvis vi greier å skape arbeid på gode vilkår, på de vilkårene som vi har her, sånn at ikke folk føler at de kommer hit, og så jobber de på mye dårligere vilkår enn det norske arbeidstakere gjør. Ja, for det har vært utfordringen nå da. Ja, så tenker jeg at det er veldig positivt. Men det har vært utfordringen med den. Og du ser det i Hamar, ikke sant, så vil de jo gjerne nå at Hamar skal vokse med 1,5% i året. Ja. Helst. Det vil ha innflyttere. Ja. Den innflyttingen til Hamar stoppet nesten helt opp den med en gang vi fikk begrensninger på innvandring. Ja. Vi kan ikke fortsette å vokse i Norge hvis vi stenger grensene. Da får vi en sånn situasjon som vi har i Japan nå. Kan vi ikke bare gjøre prevensjon litt mindre tilgjengelig? Nei, jeg tror ikke det hjelper. Så ha litt alkohol i suppa di så folk blir litt sånn løse. Nei, men det jeg tror vi kan gjøre, det er jo også legge forholdene bedre til rette for folk som ønsker å ha unger. Ja. Ja. Ved å redusere arbeidstida til 6 timer om dagen. Ja, eller redusere skatten som gjør at den trenger jobbe mindre. Ja, men da er du 6 timer om dagen da. Ja, men hvis vi skal skru opp skatten og begrense, så er det jo... Nei, så den personskatten mener du den skal ned? Ja. Den skatten Stine Marie betaler, den skal ned? Men nei, det har jeg ikke sagt noe om. Jeg synes, det må jeg jo hvis jeg skal jobbe mindre da. Hvorfor det? Lønna, altså hun må jo ha det jeg må ha. Altså hun har jo strøm, hun har jo husleie. Hun har jo det hun trenger i livet. Og hvis vi, ja. Hvis vi tar fra hun 1,5 time lønn og arbeid om dagen, så vil jo lønnen hennes gå ned i første omgang. Nei, det er der Rødt sier jo det at vi skal ha 6-timersdagen med lønnskompensasjon. Hvem skal ha kompensasjon på lønnen da? Hvem skal betale den? Da skal jo den som har deg ansatt betale lønnen. Så da skal jeg betale for den? Ja. Men jeg skal ikke få noe for den? Jo, du får, du får det i form av høyere innsats, mer motiverte medarbeidere, større fokus på det du har når du er der. Ok. Tenk deg politikere, tenk hvis den politiske ledelsen i Hamar hadde vært på 6-timersdagen, det synes jeg hadde vært flott der, for da tror jeg vi hadde fått mye mer fornuftige vedtak, de hadde ikke vært så slitne. jeg skjønner hvor du vil, men jeg tror teori og praksis kanskje spriker litt der. Ja, men da kan jeg vise til det i Heimdal da, for eksempel. Ja, det et tilfelle på et spesifikt. Hvor mange har vært villige til å prøve det ut da, i en større sammenheng? Nei. Nei. Så jeg tror hvis du skal ha folk, som du sier, hvis vi skal få flere unger, hvis vi skal ha folk som
ønsker å bruke mer tid hjemme, ja, men da må de få den tida. Ja. Det er ingen som er interessert i å ha unger og så ikke nei, se det i det hele tatt. Jeg tror da, hvis vi skulle gått ned da på årsverket her, så, eller altså på mengden timer da, per måned, så måtte jeg ha ansatt flere, pluss at jeg måtte kompensere dem som da ikke er på jobb. Ja. Så måtte jeg da på en måte fylte med flere, og da... Da får jeg ikke betalt kemneren. Nei. Da stopper det. Ja. Da er jeg ferdig. Ja. For det er ikke sånn at det renner over karma her. Nei. Da. Men jeg tenker at du i noen grad ikke ville behøvd å ansette så mange flere nye. Du ville fått mer ut av de arbeidstimene du hadde. Ja, jeg tror, ja. Ja. Det spørs fall, jo hvor hardt du driver de nå. Ja da. Ja, også, men det er jo veldig sånn der, den er jo litt... Det er jo rent håndarbeid som vi sitter og produserer, og så er det mye møter imellom. Ja. Men som sagt, så på en måte, hvis vi da skulle gå ned til 6-timers dag, og jeg satser på å ha 5 faktarbeid timer per ansatt, så hadde vi tatt barbert bort av 1,5 time, så hadde det vært vanskelig å ha den, for når vi da begynner å ha dialogen imellom, ideskapinga, idemildringa rundt dette her, da hadde det blitt veldig lite produksjonstid. Ja. Tror jeg i hvert fall i vårt tilfelle. Men det kan være, det er jo forskjell for arbeidsplass til arbeidsplass. Ja, det er jo det. Hvorfor har du blitt så politisk engasjert? Hvorfor står du i Rødt? Nei, jeg var med på å starte lokallaget i Rødt Habar for 3 år siden er det vel nå, fordi at jeg har sett den samfunnsutviklingen som har vært de siste årene. Og den ser jo du da. Og jeg har ikke vært veldig happy med den. Nei. Og tenkte at det er litt feikt å bare stå på utsida og kommentere. Ja. Det er litt behagelig også da. og så har jeg jo alltid vært engasjert, men jeg har ikke hatt noe partipolitisk engasjement. Og da fant jeg ut at det partiet som står meg nærmest, og som jeg ser... at kan bidra til de forandringene i samfunnet som jeg ønsker, det er Rødt. Rødt. Ja. Spennende. Ja, mye vi er enige om, og mye vi er uenige om, så dette her er jo helt topp. Vi har god kaffe, og vi har en diskusjon på gang. Dette er jo helt topp. Ja da, ja. Og det er denne typen samtaler som jeg tenker er veldig viktig. Helt avgjørende. At vi får mange flere av. Ja. Fordi at folk har en tendens, altså det er... 60% godt og vel som stemmer i valget nå, og de andre sier at det betyr ingenting hva jeg gjør. Det er veldig, veldig dumt, tenker jeg. Ja, men det er 55% som stemmer når det kommer til fylkestingsvalget nå, og det betyr at de gir fra seg den muligheten som de har til å bety noen ting. Men det er for at folk føler at det er for mye svadapparat i politikken. Ja, men det er derfor... Så må de ikke forholde seg til det, for det... Nei, men derfor må de stemme rødt denne gangen, da. Ja, ikke sant? Ja. Få det opp, og frem. Kan alle få suppe? Nei, men noen som tenker litt annerledes, noen som tenker litt nye løsninger, noen som tenker 6-timersdagen, noen som tenker at de som har mest må bidra med mest, og at... Få etter behov og yte etter evne. Først har du her. Ja. Mye, mye, mye prat på sosiale medier om dagen. Ja. Vindmøller. Ja. Hva er synet ditt der? Rødt mener at vi ikke skal ha vindmøller på fastlandet. Vindmøllene er en måte å produsere kraft på når de står i innlandet her, som er ødeleggende for naturressursene. Vi ville fått mye... eller like mye strøm igjen for å ruste opp de vannkraftverkene vi har, utbedre det ledningsnettet vi har, som det vi nå bruker på vindmøllene. Så, der var vi enige der. Ja, var vi enige, ja. Ja, skikkelig. Ja, men så fint. Ja. Ja. Nei, jeg sto på Nordhua her en dag, og så vindmøllene i Trysil. Ja, det er så sykt. Ja, altså, en ting er synet, men en ting er det du skal se, og synet, det er mye som er stygt å se på rundt i Norge. Ja. Men... Hvis jeg har forstått, nå har jeg ikke fordypet, men hvis jeg har forstått det rett, så de andre landene som har drevet det litt før oss, har vist da til at økonomien i vindmølle strømproduksjon gjør at strømprisen går opp med 3 ganger. Akkurat. Ja. Og når du da skal koke suppe og bruke strøm på det, så må den suppeprisen opp. Ja. Så en ting er at jeg må betale mer strøm, men hvis det er en som har en torskedisk, og bruker 70 000 året for å ha kjølelager og ditt og datter styr og stel, så får vi 3 ganger på det, og så blir den torsken dyrere. Så at på en måte,
Og ikke minst det du prater på der med at de eksisterende vannkraftverkene kunne ha vært brøsja opp. Det er andre typer turbiner og motorer ja. Som er mer effektive nå i dag, og det gjør at du får mer energi ut av det. Da. Ja. Og hvis du da skal plyndre hele naturen i samme slengen, ja. Så begynner det å bli ganske corny. Ja, og så er det noe med at vindmøller der de er tenkt plassert i Norge i dag, er ikke effektiv strømproduksjon. Nei. Altså, blæst ikke, så er det ikke strøm, liksom. Nei, da står vi akkurat like langt. Men det sier de ut til havet også. Altså, det var en kompis som bor i Sverige, ja. Og der var det en sånn havpark med ja. Kommunen investerte x antall kroner i at det er mye penger til det. Ja. Problemet er når de skal drive og henge ut der noen båter nå, og vedlikeholde den skiten, ja. Så ble det så kostbart, ikke sant? Så det er bare halvparten som går. Ikke de har ikke, altså, det genererer ikke nok penger til å kunne vedlikeholde, for det, den der kostnaden med å gå ut da med skip og fortøye inntil dette her, altså, det var visst... Ja, det er jo en ting, er jo de kostene, altså økt elektrisitetsproduksjon i Norge, vil jo først og fremst være rettet mot eksport. Mm. Og da blir vi en del av et marked som du var inne på også, som gjør at prisene går opp, og mange arbeidsplasser i industrien i Norge er avhengig av at de har tilgang på billig energi. Helt sant, ferdig. Så med en gang vi eksporterer kraft og importerer strømpriser utenifra, så eksporterer vi arbeidsplassene våre også. Justerer opp strømpriser. Justerer opp, altså klart nå har vi hørt i noen jorder, men hvis vi justerer opp priser her, så er det på å begynne å spare på aircondition. Ja. Så får jeg noe, altså forhold til gamle lokalen der vi ikke hadde aircondition da. Ja. Arbeidskapasiteten til oss som sitter her inne nå, kan jo ikke sammenlignes. Nei. Men når vi satt med filla og tørka, nei. Med propellvifter og vinda oppe, altså der mengden hodepine, altså ja. det er natt ja. Og dag. Ja. Altså vi er jo himmelrike her, ja. Kontra der vi var tidligere. Ikke noe gære med det lokale, men forhold til at det blir flere folk. Ja, men hadde da på en måte energiprisen blitt så dyr, så måtte jeg begynne å spare inn på det. Ja. Og investere i gode arbeidsmiljøer er vel noe av det mest lønnsomme som finnes, tenker jeg. Ja, det tror jeg er superklubbt. Ja. Og trives på plassen. Ja, det er det. Og til jeg ser som folk da, være medmenneske. Ja, det var jeg. Du har hatt masse engasjement. Mm. Det er jo uttrykt i deg. Ja. Du sitter jo ikke bare i gyngestolen og røker pipe. Nei, gjør ikke det. Det å klare å gi av seg selv og engasjere seg så mye som du har gjort, hvis du skal gi noen råd til noen andre som sitter og hører på her nå, hva mener du er nøkkelen i livet ditt for å klare å holde seg engasjert og produsere og kunne faktisk drive den kafeterien du gjør på den måten du gjør? Hva kan folk ta med seg hjemme der? Jeg tror noe grunnleggende er også å være nysgjerrig. Nysgjerrig. Nysgjerrighet er en veldig undervurdert egenskap, synes jeg. Ikke sant? Når jeg kjører tog eller buss eller noe sånt, så sitter jeg og ser meg rundt. Og jeg var i Folldalen forrige dagen, og nå er det, ja, det er snart 20 år siden jeg var gardbruker. Ja. Og fortsatt så sitter jeg liksom og teller rundbunter og gjør det om til kufor og tenker hvor mye krøtter har han på båsen. Ja. Det å se ting rundt seg, og se mennesker rundt seg, det tror jeg er et godt utgangspunkt for et engasjement. Og det å være nysgjerrig på hvordan ting funker, hvordan sammenhenger som er i samfunnet, da tror jeg folk blir interessert i å gjøre noe med ting også. Så bra. Mm. Tusen takk for at du tok deg tid til å skravle med oss. Ja, hyggelig. Det var det. Du vet... Dette var veldig bra. Nei, det vet jeg ikke. Men neste gang... Ja.